Somme kjerringer slike. Det var en gang en mann og en kone som skulle så, men de hadde ikke såkorn og ikke hadde de penger å kjøpe for heller. En eneste ku hadde de, og den skulle mannen gå til byen med og selge for å få penger til såkorn. Men da det kom til stykket, tor ikke kona la mannen reise, for hun var redd han skulle drikke opp pengene. Så gikk hun av sted selv med kua og tok med seg en høne også. Tett ved byen møtte hun en slakter. «Skal du selge den kua, mor?» spurte han. «Ja, jeg skal nok det», sa hun. «Hva skal du ha for den da?» «Jeg får vel ha en mark for kua, men høna skal du få for 10 daler», sa hun. «Ja, høna har jeg ikke bruk for», sa mannen, «og den blir nok kvitt når du kommer til byen, men for kua skal jeg gi deg en mark.» Hun solgte kua si og fikk sin mark, men det var ingen i byen som ville gi 10 daler for en tørr skabbete høne. Så gikk hun tilbake til slakteren igjen og sa, «Jeg blir ikke kvitt høna med, far. Du får nok ta den også, du som ble ved kua.» «Ja, det skal vi nok komme ut av», sa slakteren, og ba henne til bord, så ga henne mat og skjenket henne så mye brennvin at hun ble drukken og gikk både fra sans og samling. Mens hun sov, dyppet slakteren henne i en kjæretønne og la henne i en haug med fjær. Da hun våknet, var hun full av fjær over det hele og begynte å undre seg. «Er det meg eller er det ikke meg? Nei, det kan aldri være meg. Det må være en underlig fugl. Men hvordan skal jeg være med alt for å få vite om det er meg eller om det ikke er meg? Jo, nå vet jeg det. Dersom kalvene slikker meg og hunden ikke gjør på meg når jeg kommer hjem, så er det meg.» Hunden så ikke før slikt udyr, så satte den i og stormjø, som det var både tyver og fanter på gården. «Nei, det kan vist ikke være meg», sa hun. Da hun kom i fjøset, ville kalvene ikke slikke henne, for de kjente kjærelukten. «Nei, det kan ikke være meg. Det må være en underlig fugl», sa hun, krøp så opp på stabburstaket, og begynte å slå med armene som det skulle være vinger, og ville til værs. Da mannen så dette, kom han ut med rifla og la til å sikte. «Å, skyt ikke», ropte kona. «Det er meg!» «Er det deg?» sa mannen. «Så stå ikke der som en geit, men kom ned og gjør regnskap og riktighet for deg.» Hun krøp da ned igjen, men hun hadde ikke en eneste skilling, for den marken hun fikk av slakteren hadde hun kastet bort i fullskapen, og da mannen hørte det, sa han, «Du er ikke mer enn en gang til så galen som du har vært.» Og han ble så sint at han sa han ville gå sin vei fra alt ihop og aldri komme tilbake, hvis han ikke traf 3 andre kjæringer som var like så galne. Han ruslet av sted. Da han hadde kommet et stykke på veien, fikk han se en kjæring som sprang ut og inn med tomt sold i en nytømret stue. Hver gang hun sprang inn, kastet hun forkel over soldet som hun hadde noe i det, og velvet det på gulvet. «Hvorfor gjør du det, mor?» spurte han. «Og jeg ville bare bære inn litt sol», svarte kjæringa. «Men jeg vet ikke hvordan det er. Når jeg ute, har jeg sola i solle, men når jeg kommer inn, så har jeg mistet den bort. Da jeg var i den gamle stua mi, så hadde jeg sol nok, enn da jeg aldri bar inn det grann. Bare noen kunne skaffe meg sol, skulle jeg gjerne gi inn 300 daler.» «Har du en øks», sa mannen, «så skal jeg nok skaffe deg sol.» Han fikk seg en øks, og hugg vindusåpninger, for det hadde tømmermennene glemt. Straks kom solen inn, og han fikk sine 300 daler. «Det var en», tenkte mannen, og gikk av sted igjen. Om en stund kom han utenfor et hus, og der var det et forferdelig skrik og skrål. Der gikk han inn og fikk se en kjæring som holdt på å denge mannen sine hode med et banketre. Over hodet på ham hadde hun trukket en skjorte som det ikke var halshull i. «Vil du slå ihjel mannen din, mor?» spurte han. «Nei», sa hun, «jeg vil bare ha halshull i denne skjorta.» Mannen skrek og bar seg ille og sa, «Å, trøst og bære den som kan ha ny skjorte på. Kunne noen lære kjæringa mi å få halshull på skjorta mi på annen måte, skulle jeg gjerne gi inn 300 daler.» «Det skal da snart være gjort. Kom bare med en saks», sa den andre. Han fikk en saks og klippte hull, og så dro han videre med pengene sine. «Det var den andre», sa han ved seg selv. Langt om lenge kom han til en gård, og der tenkte han å hvile en stund før han gikk inn. «Hvor er du fra, far?» spurte kjæringa. «Jeg fra Ringerike», svarte mannen. «Å nei, er du fra Himmerike?
så kjenner du vel han Per Ann, saligmannen min da. Kona hadde vært gift tre ganger, og den første og den siste mannen var slemme, derfor trodde hun at bare den andre var blitt salig, for han hadde vært slik en snill mann. Ja, han kjenner jeg vel, sa han som gikk omkring. Hvordan står det til med han nå da, spurte kona. Å, det kleint med han, sa ringrikingen. Han rangler galt mellom der og har hverken mat eller klær på kroppen. Penger ikke å snakke om. Å, bære meg for han da, ropte kjæringa. Han hadde da ikke nødig å gå så ussel, han som det var så mye etter. Her henger et stort loft fullt med klær som hørte han til. Og et stort skrin med penger står her også. Vil du ta det med, så skal du få hest og kjære å kjøre med. Og hesten kan han ha, og på kjæra kan han sitte og kjøre galt mellom, for han har ikke nødig å gå. Ringrikingen fikk et helt kjærlass med klær og et skrin fullt med blanke sølvpenger og så mye mat og drikke som han ville. Da han hadde fått det, satte han seg på og kjørte sin vei. Det var den tredje, sa han ved seg selv. Men borte på jordet gikk den tredje mannen til denne kjæringa og pløyde, og da han fikk se en fremmed kar reise av gårde med hest og redskap, gikk han hjem og spurte kjæringa hva det var for en som for av gårde med den blå hesten. Og han, sa hun, det var en mann fra himmerike. Han sa det er så usselt med han Per Ann, salig mannen min, at han går galt mellom der og har hverken klær eller penger. Så sendte jeg med en alle disse gamle klærne som hang her etter den, jeg, og så det gamle pengeskrinet med sølvdalen i. Mannen skjønte straks hvor dette var hen, og salte en hest og fôr av gårde i fullt fyrsprang. Det var ikke lenge før han var tett bak etter han som satt på kjæra og kjørte. Men da den andre merket det, kjørte han hesten og kjæra inn i småskogen, nappet den ned ved hestetaglet hesten, og så sprang han opp i en bakke, og der knyttet han hestetaglet fast i en bjørk, og under en lande seg til å glane og stirre opp i skyene. Nei, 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 sa han, liksom for seg selv da Per Tredje kommer inn. Nei, nå har jeg aldri sett så rart. Nei, nå har jeg aldri sett så rart. Per stod og så på ham en stund og undres på hva det var, om han var tullen eller hva dette skulle være, og endelig spurte han, og hva ligger du der og koper på? Nei, nå har jeg aldri sett maken, sa den andre. Der for en lik opp til himmels med en blå hest. Her ser du taglet henger igjen på bjørka, og der oppe i skyene ser du den blå hesten hans. Per så på skyene og fra skyene på ham og sa, «Ser ikke anten hestetaglet og bjørka, ja?» «Nei, du kan ikke se det heller der du står», sa den andre. «Men kom hit og legg deg og glan like opp, og så må du ikke ta øynene bort fra skyen.» Mens Per Tredje lå og glodde opp i skyene, så øynene hans rant i vann, tok ringrikingen hesten, satte seg opp og reiste av gårde med både den og kjærelasset. Da det tok til å dure på veien, for Per Tredje opp, men han var så fortullen, for det den andre reiste av sted med hesten hans, at han ikke sanset å sette etter før det var for sent. Da han kom hjem til kjæringa, og hun spurte hvor han hadde gjort av hesten, så sa han, «Jeg ga med den også til han Per Ann, jeg, for jeg synes ikke det var verdt at han skulle sitte på i kjære og skrangle galt mellom i Himmerike, så han kan selge kjære og kjøpe vogn og kjøre på.» Nei, det skal du ha takk for. Aldri hadde jeg trodd du var så snill en mann, sa kona. Da han nå kom hjem, han som hadde sanket sammen de 600 dalene og kjærelasse med klær og penger, fikk han se at alle jordene var pløyd og tilsådd. Det første han spurte kjæringa om var hva hun hadde fått såkorn fra. Åh, sa hun, jeg har alltid hørt at den som noe sår har noe for. Så sådde jeg det salt som Nordfær har satt inn her, og kommer det bare regn snart, så tror jeg nok at det kommer bra opp igjen. Ja, galen er du, og galen blir du så lenge du lever, sa mannen. Men det kan være det samme, for de andre er ikke likere enn du.